Nikoline, vi befinner oss nå på Mariaholm. Hvorfor det? Jo, for nå er det Neks sommerleir, det vil si Norges eldre katolikker har leir her hvert år, og i år er det 7. gangen vi har det. Hva gjør dere her på sommerleiren? Det er mye. Vi har foredrag, og i dag er biskopen her. Han er her hvert år, og det er vi glad for. Så har vi også gjester, forelesere som kommer. I morgen er det Alf Tore Hommedal som skal snakke om Sankt Sunniva og Hellig Olav. Så da feirer vi i morgen en dag for tidlig, Olsok, men det gjør ikke noe. Så har vi fotball, vi har badminton og curling. Vi synger og noen spiller, og så har vi ikke minst den gode samtalen og messene våre. Hvor mange er dere her i år? I år er vi 43. Det er akkurat passe, for vi er ikke sånn som ungdommene som kan dele fire og fire på et rom. Vi vil gjerne ha vårt eget rom, og da passer det med 43. Hvordan preges sommerleiren at dere er katolikker? Ja, vi har jo felles tro, og at det er jo mange som kommer her som ikke kommer til kirken. Av ymse grunner. Det kan være at de bor langt fra kirken, eller de er syke. Men her får vi den felles katolske tro som vi tror på, og nattverden sammen, som er veldig viktig for oss alle. Det alvoret, har dere det moro også? Moro, ja. Dere skulle vært her om kvelden. Da har vi katolske vitser. Vi har noen som synger og spiller gitar, med Prøysen og Erik By blant annet. Og noen leser om Don Camillo, og vi synger litt, og så har vi et glass vin og koser oss med. Det er hyggelig å være her igjen. Jeg har vært på de fleste av dere. Jeg har vært på alle. Jeg har vært på alle. Ja, jeg har min nummer på. Så det er hyggelig å se dere, og jeg ser til Amerika-delegasjonen her. Laila, har du det gøy på Nekleir? Ja, jeg synes det er hyggelig å treffe gamle kjente. Og så er det jo denne katolske ånden som hviler over oss alle, og vi har kapellet. Og vi føler liksom at det er noe som binder oss sammen. Ja. Kan du anbefale andre å være med på leir? Ja, absolutt, og det har jeg også gjort. Thank you.